Så är det först 2 dagar? Ja. Tack så ja, så såg jag min morfar. Då tar det för mig. Ja, det gör det. Har du akkurat 300? Nej. Har de kikmaskin också? Åh, herre! Nej! Det är 200 per dag. Det är 300 per dag. Ja, da vi klar for Blokstad 2002. Ta godt imot Theo! Self-destructive pop star. Till night, let it
skal spille en slags The Prince for tonight. Sång som vi aldrig har spilt på konserter. Det heter för ganska betagnande för det som är nu egentligen Fun in the Sun. Don't come back.
på Bonstock-scenen! Bandet med platekontrakt på samme selskap som Motorpsycho. Minst like god! Wonderbloom! Years, so don't break the forward spears of all we are growing in time. But not all that to fly, cause with different opinions and different choices, we scream at the world. Yeah, with different causes and different voices, all demanding to be heard. Nothing ever will if we keep holding on. Till
tears of past years. Shut up, break the fall, wet spears of all. We all grow wings in time, but not all last fly. Cause when different opinions and different choices, we scream at the world. And when different causes and different voices, all demanding to be heard. But now, I wanna join the hotline on the front line. But it seems to me that I'll never find the time. You won't see me sober now that my best friend has died. Vi kommer forhåpentligvis tilbake neste år. Kos dere videre! Gott. Ja, film. Nej. Kom med. Kom med. Ja, ja. Ja, så var han Bertil. Ja. Du løft opp kameraet, vi får med Bertil. Jo. Nei, men. Rett inn i linsa, ja. Bertil! Hei! Det var ikke dumt. Skal man helst ha dette her? Man skal ha så mye, ja. Tror du ikke du skal si jeg er veldig god på to, da? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Jeg skal ha... Hvis du har en kola? 20. 20, ja. Du skal ha en... Pizza. Jeg må færre opp i porten og avløsne folk! Går det bra? Går det bra? Across the beacon, the shimmer shining old star, took some eyes. Then on the streets, the school of love, the light of my love. I just can't take the pain. Walk the back on now. Just
snut på en demonstrant. Det høres kanskje ut som ljug, men alle vet at det er sant. Gatas parlament er oss med de bondefangende sangene som minner folk om alle de gangene arbeiderpartipolitikere er svikere, de rike blir rikere. Vi snakker om revolusjon selv om kritikere ikke liker det. Vi hater sosialdemokrater som vi har dyre plater. De prater om fordeling, men er selv oljemagnater. For ikke til de forente stater, men de later som om de representerer folk. Fuck you, det er ikke sånn på våre gater. De er på bileveier, men det greier seg kom. Vi har det høyt under taket. Men jeg vil ikke være der makt her. Jeg vil slå tilbake mitt og tryne på makta. Drive ned og hoppe på like tiden. Stopper og skriker med at nok er det drite. Nok snyltere, kaksefisker og de rike redere. Nok av børsfolk, oljefolk og klasseforedere. Nok av kakser, oljepapper, hva jævla rockefeller. Og klassefint, og dine jævla partifeller. Går 10 ledere på en aktivist, 10 stjerner på en av rappartistene. Så fuck de listene. Det går 100 snut på en demonstrant. Leverer pikjellinger røkker for en punker i fatt. Det går 10 ledere på en aktivist, 10 stjerner på en av rappartistene. Så fuck de listene. Det går 100 snut på en demonstrant. Leverer pikjellinger røkker for en punker i fatt. Gatas parlament er også med de svingende tingene som vanskelig lar seg omsette til klingene mitt. Men hold deg hengende rundt, for det er ingen forut. Og gå glipp av rima våre eller tingene rundt. De fengende refrengene, så lenge det rocker, så gir vi pengene en finger. Last door to block, no way out. That's what you see out. The love of a lot, an agony. It's such a pain. Jerry has to let nothing more to say. There will arrive. Nothing comes. There's no one with a lie. No. Opinion. Nothing too small. Who's always how it be like this? And you like mine. Send me here with your eyes that you wait. Another nature. Seems I'm finished with reaches to me. Yes, yes. Time to twist the paradise. Paradise. Media. Halv to! Halv to! Det er ferdig, halv to! Går halv to!
Oi. Vet du hva lommelykta? Nei. Jeg skjønner helt. Hva han? Har du på meg shotten da? Ja. Du får sånn kvite øya, jeg tror det sånn. Ja. Lurt opp. Har du over på lys her da? Hallo? Joho! Gratis pølse! Ja, kom av meg også! Det er bare sånn du fikk. Hvor? Hva er det? Hvor? Jeg har ikke vært på noen her plass noen ganger. Hipp, hipp, hurra! For Borgstok! Lott. Du tok ikke min, dere? Hipp, hipp, hurra, Kruskall. Hipp, hipp, hurra! For Borgstok! Det er... Stor! Du er fremme med sin bilde, du! Hva er det du ser her? Jæven! Ja, men så er det spørre. Jeg kviser her, tror jeg. Er du god? Ja, men skiter jeg. Fyll av nå. Hipp, hipp, hurra for Borgstok! Stig, kom igjen. Vi tar det samme vinduet. Skittende vinduet. Det er en glase. Hipp, hipp, hurra for Borgstok! Skittby. Du er ikke bilde noe her?